Regjeringen gjenåpner flere politikontorer, til jubel, men også til kritikk. I dag kom en liste over tjenestesteder med nye politistillinger som skal åpnes i år. Neste år ytterligere 11. Under Solberg-regjeringens nærpolitireform gikk vi fra 340 til 217 tjenestesteder. Nå skal altså tallet opp igjen, men du sier det er feil bruk av penger, Unn Alma Skatvold. Du er leder i Politiets Fellesforbund. Hvorfor er det det? Nei, jeg mener at nærpolitireformen lovde jo en del at man skulle komme nærere befolkningen, og man skulle bygge opp sterkere faglige miljøer. Og så har evaluering vist at spesielt på det med å komme nærmere, har vi ikke lyktes helt. Så jeg synes intensjonen bak det som legges frem nå er godt. Men så er det en utfordring at budsjettene ikke økes, at man skal ta av de eksisterende ressursene, og da er jeg redd for at det kommer til å gå på bekostning av det som vi allerede har bygget opp. Så jeg synes det er litt uforsvarlig, uklokt i den situasjonen vi er i akkurat nå. Hva kan det gå på bekostning av? Nei, den samme evalueringen som jeg viser til er jo ganske tydelig på at grunnen til at man ikke lyktes med begge de målene her var for at ikke det var nok ressurser satt av, for det var ganske store mål som ble satt. Og den samme evalueringen sier jo da at dersom man bygger opp nye enheter på uten at det er ressurs så vil det kunne gå på bekostning av blant annet etterforskning av alvorlig kriminalitet. Det støttes også av politiet, og det støttes også av Riksadvokaten. Så det er det jeg er bekymret for der begynner vi å bli gode nå, og da er det synes det skal trappes ned igjen. Og hvorfor lander dere da på denne prioriteringen, justisminister Emilie Mehl? For Senterpartiet og Arbeiderpartiet i regjering så er den viktigste oppgaven å skape trygghet og god beredskap i hele landet. Og fra dag én så har vi ment at det er viktig å prioritere mer lokalt politi, mer synlig politi. Derfor begynte vi det arbeidet i budsjettet for 2022, hvor vi satte av 200 millioner til blant annet flere politifolk. Vi etablerte et nytt tjenestested i fjor, og nå vil vi legge frem en helhetlig lokalpolitiplan, hvor første steg er 9 nye tjenestesteder. Men hvorfor deler du ikke du da disse bekymringene vi hører både fra Skatvold, men også fra disse evalueringene? For Senterpartiet og Arbeiderpartiet så har vi jobbet med å styrke politiet både i form av tiltak for å bringe politiet nærmere folk, men også i budsjettene. Så hvis man ser på budsjettutviklingen siden vi tok over, så har vi gjort noen omprioriteringer fra byråkrati og konsulentbruk, men vi har også reelt sett styrket politibudsjettene med over 200 millioner som skal gå til blant annet flere politifolk og nye tjenestesteder der hvor det har blitt for lange avstander og for stort fravær av politi. Så noe friske midler da, Skatvold, eller hvor mye må dere omprioritere? Nei, vi ser ikke at det ligger noen friske midler, for at budsjettet for 2023 ser vi er faktisk et minusbudsjett, fordi det er, som du sier, øremerkinger som tas ut, og det er en prisvekst som har vært ganske høy de siste årene. Så da betyr ikke det at man øremerker noen ting at det blir friskt. Det betyr bare at det er øremerket, og da må det gå på bekostning av noen andre når noe prioriteres opp, og det er det vi er bekymret for. Ja, vi har jo prioritert 275 millioner til lokalpoliti, i tillegg har vi prioritert 150 millioner til den ekstra sikkerhetssituasjonen som vi står i nå, som også er viktig. Men hvis man trekker fra det som er av omprioriteringer og justerer for lønns- og prisvekst, så er det altså reelt sett 200 millioner i ren økning. Det synes jeg er veldig bra, for det har vært viktig å finansiere. Nettopp som Politiets Fellesforbund sier, så var jo det noe av utfordringen med Høyre sin sentraliseringsreform. Det var at man lovte veldig mye, man skulle bringe politi nærmere, og så kom det ikke finansiering som sikret at det målet ble oppnådd i tilstrekkelig grad. Men selv om dere plusser på noe så, og øremerker, må det jo prioriteres ned noe andre ting da, som vi hørte bekymring for her. Hva skal prioriteres ned? Konsulentbruk for eksempel. Byråkrati, det er det vi har sagt at vi må ha noe mindre. Hva er byråkrati i denne sammenhengen da? Det brukes mye konsulenter i politietaten og i mange andre deler av offentlig sektor. Dere mener unødvendig konsulentbruk? Ja, vi har gitt politidirektoratet i oppdrag å omprioritere noe på det. Det er jo en del av budsjettet vi har lagt frem. Og så er jeg glad for at vi har en regjering som jeg er en del av som satser på mer lokal politi, mer synlig politi, både i Oslo og resten av landet. For det er jo et poeng her at vi har nå gått en bred runde mot alle kommuner. Vi har snakket med politiet. Det har vært viktig for oss å prioritere mer tilstedeværelse både i distriktene, hvor kanskje avstanden har blitt for lange etter nedleggelser, men også i Oslo, hvor det kommer et nytt polititjenestested på Mortensrud. Men mer nært politi og mindre byråkrati, det må vel være godt nytt for dere også i Høyre, hvor du er fungerende justispolitisk talsperson, Modolf Haraldseid. Ja, det som vi mener er at situasjonen er vi har over 200 tjenestesteder allerede i dag. Når politireformen ble etablert, så kompenserte den jo nedtrekket av antall tjenestesteder med å opprette politiråd,
politikontakt for å sikre den nærheten til kommunene som var viktig. Nå er jo politireformen evaluert for 20. og siste gang av Direktoratet for økonomiforvaltning. Og det er ingenting der som understøtter en løsning som statsråden her legger opp til. Tvert imot så er det slik som Politiets Fellesforbund peker på, helt andre problemstillinger politiet står overfor, og som er store og som er uløste. Det knytter seg til digitaliseringen, det knytter seg til alvorlig kriminalitet, det knytter seg til økonomisk kriminalitet, og det knytter seg til kriminalitet i nære relasjoner. Vi har jo varslet mange tiltak for å styrke politiet. Vi begynte med å øke opptaket på Politihøgskolen i fjor. Vi fikk flere politifolk på plass i både politiet og PST i fjor. Vi har kjøpt inn over 350 nye biler i 2022, som er viktig for beredskapen i hele landet. Vi kommer til å legge frem en lokalpolitiplan for å styrke politiets tilstedeværelse og forebygging i hele landet. Og nå er dette et av de tiltakene som vi legger frem i dag. Og så vil vi også for eksempel legge frem en stortingsmelding om økonomisk kriminalitet, som jeg er helt enig er viktig. Men det er viktig for folk at vi har et politi som er til stede i hverdagen, kan ha gode samtaler med folk, og jeg mener at de nye tjenestestedene vil bidra godt til det. Du skal få svare, Harald Seid, men vi skal få inn en fjerde person her også, Terje Langflon. Du er ordfører i Engerdal kommune for Samlingslista, og er blant dem som sier til oss i dag at du er glad for at det gjenåpnes et polititjenestested i kommunen. Hvorfor er dette så viktig for deres lokalsamfunn? Jo, det er viktig for en kommune som Engerdalen å få nærhet til politi. Og det samme om det er vært en nærpolitireform, så er det ingen tvil om at politiet kommer nærmere med et eget tjenestested i kommunen. Engerdalen kommune er en stor kommune med lange avstander og mye turisme, og to ubemannede grenseoverganger, og da er det veldig viktig å ha et tilstedeværende og tilgjengelig politi i kommunen. Men hvorfor er det så viktig å ha et eget kontor? Jo, det er veldig viktig, for da har du den nærheten og den tilgjengeligheten som du ikke får med å ligge under et polititjenestested mange mil unna. Kanskje minimum en time kjøring fra kommunesenteret og til det polititjenestestedet. Harald Seid, du er her for Høyre, men du jobber til vanlig politiet, og dette kjenner du deg kanskje igjen i? Ja, altså det er klart at både folk på Mortensrud og ellers, hvis de opplever at det som må til er en fysisk lokasjon for å få politi, så er det jo veldig mange som vil komme løpende etter og også kreve egen lokasjon. Det poenget er at disse pengene tas fra den samme pengesekken, og her bruker vi veldig mye til å etablere selve kontorene, til å betale for bygninger, strøm og lys. Vi mener at de pengene burde vært brukt til politi, til å etablere den nærheten til folk som alle vil ha. Ja, det samme mener vi, for det er noe en gang sånn at når ordføreren har svart på hva de ønsker seg, så er det ikke så mange som peker på enheten. Det de peker på er at de ønsker seg mer synlig politi, de ønsker seg mer patrullering, de ønsker seg mer forebyggende virksomhet mot barn og ungdom, og de ønsker seg bedre bruk av politikontaktordninger. Og da mener vi at det hadde vært mer fornuftig å bruke ressursene på akkurat det, kontra nye leiekontrakter, strømutgifter, ledelse, bygninger og så videre, som koster mye. Ja, det kan vel også kalles byråkrati, Emil? Nei, dette er polititjenestesteder som skal være en ressurs for lokalsamfunnet, som skal skape mer nærhet. Men byggen i seg selv er vel ikke noen ressurs? Jeg har tro på at vi finner gode løsninger for dette. For eksempel i Sigdal, hvor det skal komme et nytt polititjenestested, så har kommunen sagt seg villig til å stille arealer til disposisjon, og nå skal politiet gå i dialog med kommunen om dette. Og så må jeg få si at Høyre kritiserer jo penger som de selv er imot å bruke. Høyre har lagt inn i sitt budsjett for 2023 et kutt på nesten 400 millioner kroner i politiet. Det er tilsvarende for eksempel 300 politistillinger, eller ganske mange nye biler, eller nedleggelse av enda flere tjenestesteder, som de fortsatt ikke har sagt hvordan de ønsker å kutte i. Så det er jo helt greit at de har det synet, men da mener jeg også at de må være ærlige i hva de egentlig ønsker for politiet, som er mer sentralisering, mer kutt, mer nedleggelse. Ja, hva skal dere nedprioritere? Det er ingen som har prioritert politiet mer enn de to siste regjeringene til Høyre. Hvis dere gir mindre penger, så må noe miste penger. Jeg forholder meg til, altså dette er et spørsmål om hvordan du bruker ressursene effektivt. Og det er det vi kommenterer. Vi vil ha ressursene til politi, til synlig politi, ikke til synlige kontorer, og det er det som på en måte er forskjellen mellom regjeringen og Høyre. Men jeg bare lurer på en ting, Langflon. Hvis dere får kontor og politi som er mer som bestandig hos dere, da blir det vel lengre unna for andre, da, eller?
Nei, jeg kan ikke skjønne hvorfor det skal bli lenger unna for andre. Dette skal jo komme i tillegg til det tjenestestellet som vi ligger under i dag i Trysil. Så dette gir jo bare kortere avstand for oss i utkanten til det distriktet. Ja, for hvordan, det er litt forvirrende når man snakker om nærpoliti og hvor mange kontorer. Hvor skal disse politifolkene være egentlig hele tiden? Nei, altså det er viktig det han sier. Det må komme i tillegg til, og ikke i stedet for, og det er det vi frykter, at det skal komme i stedet for. Mer patruljer ut på hjul, mer folk rett og slett ut i biler, tror vi er løsninger, og bedre også på digitalisering. Og det blir det mindre av hvis de har flere kontorer? Ja, for det vil koste å ha flere kontorer, og du må ha ledelse, og du må ha strøm, og du må ha, ikke sant? Det er samme pengesekken det skal gå av. Og så må jeg få si en ting til, for det stemmer det der med budsjett og den biten der. Med Høyres budsjett, tenker du på? Ja, det gjør det, og det blir litt oppgitt over, er også den bruken som snakkes om i forhold til konsulentbruk. Det blir en sånn floskel for meg, det er byråkratisering og konsulentbruk. En av grunnene til at norsk politi har måttet ha brukt store summer på konsulenter i det siste, er fordi at vi er i en digital steinalder, og vi tiltrekker oss ikke digital kompetanse i politiet med de lønningene som er der. Så vi må hente konsulenter utenifra, hvis vi i hele tatt skal komme oss opp og nikke digitalt. Så det går ikke an å både satse på digitalisering og kutte konsulentbruken samtidig, mener du da, eller? Nei, sånn som det er nå, så er det det som er mye av konsulentbruken i norsk politi, og det vil være ødeleggende hvis vi kutter det. Så jeg tenker at vi bør heller kunne snakke om hva vi skal gjøre for å øke fremover, for å nå det som har vært målene i reformen, for vi er et stykke unna. Ja, jeg er helt enig i intensjonen til Politiets Fellesforbund, så mitt poeng er bare til min politiske motstander. Jo, men bare svar på dette, hvis dere både skal kutte konsulentbruken, som er helt nødvendig for å drive med den digitaliseringen dere skal satse på, hvordan henger det sammen? Vi mener det er riktig å omprioritere noe konsulentbruk. Nå er politibudsjettet på over 20 milliarder kroner. Hvordan skal det digitalisere da? Politibudsjettet er som sagt på over 20 milliarder kroner. Av det så er det en omprioritering på ca. 200 millioner, så det er jo en liten prosentandel. Og 75 millioner av de har vi sagt at vi ønsker å bruke på mer lokalt tilstedeværende politi, hvor ett av flere tiltak er flere tjenestesteder i 9 kommuner rundt i Norge. Og det mener jeg er viktig for å forebygge for eksempel ungdoms- og hjemkriminalitet i Oslo. I dag har jeg fått mange gode tilbakemeldinger også. Det var en dame på Mortenshus som kom bort og sa at jeg er så glad for dette, for vi står i disse utfordringene hver dag. Vi trenger politiet mer her. Det er mange som har spilt inn det også til oss, og vi ønsker å ha flere tanker i hodet samtidig. Vi skal jobbe med digitaliseringsutfordringene i politiet. Vi skal jobbe mot økonomisk kriminalitet. Men vi skal også sørge for at det er godt og synlig lokalpoliti i hele landet med flere folk og noen nye tjenestesteder. Det er nettopp det at hvis det er gjennom tjenestesteder en skal sikre nærhet til folk, så er det feil vei å gå. Det er folkene som må sikre nærhet til folk. Men det jobber jo politifolk ved et tjenestested, så det er jo litt kunstig når man snakker om tomme lokaler og bare lys. Altså, hele poenget er jo å få politifolk som har en mer fast tilknytning til lokalsamfunn. Vi har jo også lagt opp nå til at vi styrker for eksempel Seljord, som Høyre har tappet for ressurser med 4 årsverk. Vi styrker Hitra, vi styrker Frøya. Det er eksisterende tjenestesteder, hvor vi har fått tilbakemeldinger om at det har blitt likevel for fraværende tjeneste. Så her er det mange gode nyheter som ligger i løypa, men jeg er glad for at vi nå kommer videre med et viktig prosjekt for regjeringen, som er styrkede lokalpolitiet. Og i Engerdal så føler dere litt tryggere fra og med i dag, Langfloen? Ja, absolutt. Og ikke minst så Engerdal kommune satser store summer og oppretter stillinger innen beredskap, forebyggende og tidlig innsats. Og der har jo politiet sin naturlige plass for å være med å øke forebyggingen og økt synlighet og økt kommunikasjon. Så det er jo det som er viktig, tjenestene til innbyggerne våre. Politidistriktene har jo de pengene de har, og det er jo politimesterne som må finne løsningene med en helhetlig tilnærming til hvordan folk skal møtes. Jeg tror bare jeg sier at med alt det som ligger her, så gleder jeg meg til revidert budsjett til våren og budsjettbehandling 2024, tenker jeg. Da spenner vi forventningene høyt til deg, justis- og beredskapsminister Emilie Enger Mehl fra Unna Alma Skatvold, som altså er leder av Politiets Fellesforbund. Takk også til deg, Modolf Haraldseid fra Høyre i denne sammenheng, og Terje Langfloen, som er ordfører i Engerdal kommune.